Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Himmelfabrikken. Jeg har funnet ut jeg trenger nether quartz. Jeg kommer til å trenge en god del nether quartz. Og jeg fant ut det at jeg kan ikke springe at og frem til Witchwater og drive og lage soul sand og stresse på med det greiene der. Så jeg tenkte, ok, jeg må automatisere det. Så det er det jeg skal gjøre i denne episoden. Jeg skal automatisere det. Jeg lurte på om jeg skal automatisere det via Witchwater, men jeg tror jeg har funnet en litt bedre løsning på det. Så det skal vi fikse i denne episoden her. Men først og fremst så vil jeg gå over et par ting. Jeg har fjernet crafteren her, så nå er det et lite brudd i det systemet her. Men det gjør ingenting. Vi kan skru av det systemet her for en liten stund nå. Men jeg har flyttet crafteren over her til. Og så har vi gått inn en reinforced servo. Sånn en reinforced servo fungerer, det er at han er kjappere enn en vanlig servo. Og så tar han 64 blokker om gangen, i stedet for 4 blokker. Så jeg har fikset det, sånn at jeg henter ut alt cobblestone, der er faktisk tomt inn i her nå. Og så har jeg gjort det om til quadruple compressed cobblestone, sånn at vi nå kan lage portalen til Deep Dark. For jeg er litt spent på hvordan det ser ut i Deep Dark. Jeg er veldig spent på det. Ok, og så en annen ting jeg har lyst til å endre på. Det er at jeg vil ta med meg en bøtta. Dere har med bøtta. For jeg har kommet frem til det. Altså, jeg har jo dette problemet med at det dukker opp endermen. Ikke sant? Og jeg tenkte kanskje det oppå der skulle hjelpe. Men nei, det har ikke hjulpet i det hele tatt. Så det jeg har bestemt meg for å gjøre. Det er å fjerne Witchwater. For saken er at jeg tror ikke vi kommer til å få bruk for Wither Skeleton Skulls på en god stund. Og vi har hele 38 stykk, så det er ikke noe problem. Så vi kan fjerne Witchwater nå. Oi, sånn. Jeg satt meg fast i ett eller annet. Vi kan fjerne Witchwater nå. Det er ikke noe vits å ha det lenger. Og så en ting jeg vil nevne, som jeg egentlig har tenkt at jeg må si i hver eneste episode, men jeg har glemt å si det hver eneste gang. Altså, nå datte jo det skjelettet nedi her, og så ble det til Wither Skeleton, og det sånn jeg får Wither Skeleton Skulls, ikke sant? Og så har jeg jo det problemet med Enderman, at når de treffer vannet, så popper de opp på taket, ikke sant? Og så er det folk som har kommentert, ja, men hvorfor tar du ikke bare å fange en Wither Skeleton med Safari Net, altså den inni her? For jeg har jo fanget skeleton, og ikke Wither Skeletons, ikke sant? For da slipper jeg å bruke Witchwater. Men saken er det, folkens, som jeg egentlig har hatt lyst til å si fra om, men glemt. Det er det at du kan ikke fange Wither Skeletons. Hvis du fanger Wither Skeletons, så blir det til Skeletons uansett, av en eller annen grunn. Så det er derfor jeg måtte gjøre det med vann. Jeg burde vel egentlig ikke sagt det ganske tidlig. Men jeg glemte det, beklager. Men uansett. Vi skal slå vekk her. Og så skal vi resten fjerne Witchwater. Vi trenger ikke så mye Wither Skeletons nå. Forhåpentligvis så vil dette føre til at det ikke blir mer endermen som hopper rundt. Jeg har tenkt på en annen teori, og det er det om grunnen for at de teleporterer seg vekk, er det at denne her ikke dreper de med en gang. At han rett og slett biter de, og så stykker endermennene, og så teleporterer de seg vekk. For det er jo det de gjør hvis du slår de, ikke sant? Men vi får se om dette her har løst noe. Det er veldig mye rot i fabrikken min her nå. Wow, en gang til. Det er veldig mye rot i fabrikken min her nå. Men det er på grunn av at jeg driver jo med veldig mye ommøblering nå, for å si det sånn. For nå skal jo alt forandres. Det systemet her skal kortes ned, settes i en annen plass. Vi skal begynne med tesseracts rundt om for å frakte strøm. Vi skal begynne å hive alt i barrels og sånn inn i ME-system. Så det er litt rot nå på grunn av det at jeg er litt midt inn i flytting, for å si det sånn. Da kommer også en del wheat inn her, så den fungerer akkurat sånn som man skal. Og det er jo bra. Det er veldig bra, faktisk. Så mangel på mat, det er det ikke. Jeg lurer litt på om jeg skal sette denne kista litt lengre inn, og så hive inn en crafter og så kista på enden, sånn, eller et ME, kanskje? Et eller annet sånt. Sånn at det blir lagt om til brød med en gang. Men så tenker jeg, kanskje vi får bruk for wheat også, til et eller annet. Så det får jeg ikke gjort noe. Ok, så. For å lage soul sand, så hiver jeg sand opp i Witchwater, ikke sant? Og da blir det soul sand, og så kan jeg da kjøre soul sand gjennom en sieve. Og i en sieve så er det 100% sjans for å få quartz, ikke sant? Så jeg tenkte, ok, det er nok mulig å lage et eller annet automatisk system som fyller på vann, gjør dem til Witchwater, for å så hive sand opp i, for å så ta ut soul sand, for å så kjøre det gjennom en sieve, for eksempel. En annen måte å gjøre det på, skal vi se, hvis jeg søker
Quartz. Hvis jeg søker Quartz. Jeg har suttet og grublet en del her. Jeg har suttet og grublet en del hvordan jeg faktisk ville gjøre dette greiene her. Skal vi se... Ja, her har vi det jo. Soul Sand. Sånn som vi får 100% drop chance, så er det jo 33% for å få en ekstra. Og det er da som sagt via dette greiene her, ikke sant? Men det jeg har kommet frem til, som jeg vil gjøre i stedet for, er at jeg vil lage Quartz Essence. Nei, det vil jeg ikke. Jo, det var det jeg vurderte. Jeg vurderte å lage Quartz Essence. Altså Quartz Seeds, som da lager Quartz Essence, som du da kan bruke... til å lage 8 nederkors ut av 9 stykk, ikke sant? Og så bare fyre det oppå her. Oi, jeg må gå og sove, for hvis det ikke går tom for strøm. Men fyre det oppå her, sånn at det dyrker seg selv, og så henter han inn nederkors hele tiden, ikke sant? Men, så kommer vi på det da, at ok, hvis jeg gjør det på den måten for å få kvarts, i stedet for å gå via Soul Sand, så går jo jeg glipp av veldig mye ressurser, ikke sant? For gjennom det systemet her, så ville jeg jo bare fått quartz. Men hvis jeg gjør det gjennom det systemet her, så får jeg 100% quartz, altså jeg er garantert å få quartz, men jeg får også masse bonus, ikke sant? Vi kan faktisk se hva vi får i bonus her. Vi vil få dark wood, vi får fuse wood, ghost wood, heat sand, blood... eller blood sapling, tainted soil, nether wart og ghast hair. Jeg vet ikke om man bruker for det, men liksom, du får mer med å gjøre det på den måten. Men så tenkte jeg jo at, jeg har liksom ikke lyst til å gjøre det sånn heller, for det blir så komplisert med det å plassere vann og bla bla bla, og så kommer jeg da frem til en løsning til slutt. Yeah. Så det vi skal gjøre, vi skal rett og slett lage soul sand, nei, nether essence, som da lager soul sand. Så vi skal dyrke nether essence, og så skal vi gjøre Nether Essence automatisk om til Soul Sand, som da skal gå inn i en automatisk sieve, og så får vi da alt vi kan få utifra Soul Sand. Ikke sant? Jeg tror dette vil fungere veldig bra. Det første jeg skal gjøre, er å ta ned dette her. For det kommer litt i veien her nå. Skal vi se. Sånn, sånn, og sånn. Jeg trenger ikke ta vekk alt. Jo, vet du hva, vi bare tar vekk alt. For vi har ikke bruk for dette her uansett mer lenger nå. For nå skal vi gå over til brød, uansett. Så jeg stikker hiver dette inn i hjemmesystemet. Jeg ser den ene harddisken har begynt å lyse oransje nå. Det betyr at det nå er 63 av 63 typer items inni her. Hvis den er rød, så er den full. Så vet du det. Grønn, det betyr at den er good to go ennå. Så vi hiver inn den. Ok. Det jeg har gjort. Jeg har lagt en crafter. En eller annen plass her. Der har vi en crafter. Jeg tror bare vi trenger en tier 1. Og så har jeg også lagt en... Hvor har jeg gjort av den da? Hvor har jeg gjort av autosiv? Ja, jeg kan søke. Der var den. Autosiv. Så jeg har lagt en vanlig autosiv. Jeg tror ikke vi trenger noe heavy autosiv. Altså den som står her er jo auto-heavy siv, som betyr at den tar compressed, ikke sant? Men det er ikke det denne skal gjøre. Denne her skal bare ta en og en soul sand, for vi er 100% garantert quartz uansett, ikke sant? Ok. Det jeg tenker da, det er at vi setter crafteren der, og så setter vi autosiv der. Ok? Ja, det blir good. Og så må vi ha noen item ducts. Vi skal ha en item duct der, og en item duct der, og så blir det en der. Og så må vi ha en eller annen form for kista. Jeg kunne for så vidt tatt en barrel. Jeg trenger egentlig ikke en barrel. Altså, det skal inn i hjemmesystemet uansett, men vet du hva? Jeg tror faktisk jeg bare skal ta en barrel, jeg. Vi kan ta denne. Oi, nå var det veldig mye her. Dette her skulle jeg hatt inn i hjemmesystemet mitt nå, ja. Men det går greit. Jeg kan faktisk gjøre sånn. Det er litt fint med hjemmesystemet. Du kan faktisk bare shift-dobbelklikke på items, så vil han hive inn absolutt alt på en gang. Jeg kan vise det en gang til. Hvis jeg går ned her, høyreklikker, holder inn i shift og dobbeltklikker, så forsvinner alt inn med en gang. Ok, så der har vi en barrel. Da setter jeg den barrelen der. Sånn. Ok, da er det mer eller mindre klart. Det er et par ting vi må gjøre her, selvfølgelig. Først og fremst, vi må lage Nether Essence. Jeg har ikke sjekket oppskrifter på det, selvfølgelig har jeg ikke det. Eller Nether Seeds, blir det vel. Det er den, er det ikke det? Det er den som blir til Nether Essence? Ja, ok. Så, ok. Hvordan lager vi det? Soul Sand, eller Netherrack, eller... Var det ikke en til der da? Nether Brick.
Ok. Jeg har Crucio Essence, og jeg har O-Seeds. Rekner jeg med. Ja, Crucio Essence har vi der, og så har vi O-Seeds der. Der har vi faktisk 9 stykker, det er perfekt. Det er akkurat det jeg vil ha. Og så trenger... For da kan vi lage 9 Netherite Seeds. Men det betyr at vi trenger... Skal vi se, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 37 Nether Bricks gjør vi, så vi må til Nether i en liten tur, og så henter vi litt Nether Bricks der. Jeg håper at dette her går fort å sette opp nå, for det jeg har lyst til å teste da i slutten av denne episoden, er om det er, hvordan Deep Dark ser ut. Jeg har lyst til å sjekke hvordan det ser ut, så kanskje vi kan få opp den portalen før jeg er ferdig. For det blir dobbelt episode i dag, folkens, så blir det også dobbelt episode i morgen. Så skal vi se, skal jeg bare gjøre sånn, og så slår jeg meg nedover, så går det litt fortere. Jeg må bare se hvor langt det er at ikke jeg... Ok, det er et stykke. Sånn at ikke jeg dett ut forbi her og døde. Det hadde vært litt sånn flaut med flyvende armer og alt mulig. Ok, så 25. Begynner å nærme oss bånd. Bare for å spille det safe, så stikker jeg opp igjen. Og så slår man oss inn her. Det går litt tregere å slå når du flyr, og det er litt plagsomt. Så du må liksom stå ned på bakken. 31, 32, 33, 34, 35, 36. Jeg tar med et par ekstra, for matematikken min er ikke den beste. Så bare sånn at jeg er sikker på at jeg har nok. Ok, da skal vi tilbake. Og så en annen ting om vi må gjøre denne episoden her. Det er å sjekke det i skyene. Vi må sjekke det i skyene, for jeg vet at det var noe jeg sa ganske tidlig i serien. At jeg er veldig spent på om... skal vi se, om det som er der oppe, om det er skyer eller hva det er. Så vi skal fly opp der, tenkte jeg. Ok, seeds. Så hvis jeg nå går inn her, og så legger vi seeds på midten. Crucio, Crucio, Crucio og Crucio. Nei, jeg får bare 4. Jeg må lage mer Crucio Essence. Selvfølgelig må jeg det. Jeg må lage mye mer enn det. Så der har vi 4. Det betyr at jeg trenger Master Stone. Den er der. Og så har vi også Minisio Essence her. Skal vi se hvis vi... Vi lager 4 stacks. Jeg lagt mye mer enn deg. Siden jeg var i gang. Sånn. Så legger vi det vekk. Jeg er så glad at jeg lagt denne Master Infusion Stone. For da slipper jeg å lage masse nye Infusion Stones hele tiden. Så vi hiver det inn der, og så er det bare sånn. Var det Crucio? Eller var det... Vent litt. Var det Crucio? Det var Crucio, var det ikke det? Skal vi se. Ja, Crucio. Ok, da må jeg ikke ta det videre til høyere nivå her. Sånn og sånn. Ok. Så, hvis vi da legger den der, den der, den der og den der, så har vi da, skal vi se, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Der har vi 9 stykk av deg. Nice. Oi, jeg mistet pickaxen min. Så det betyr, hvis jeg nå slår av denne maskinen her, og så henter vi inn alt dette her, så planter den nye. Vi skal tømme denne her nå helt for Minisio Essence. Jeg kunne gjort det her. Her driver jeg og dyrker litt sånn Diamond Essence. Jeg kunne gjort det her, men saken er at hvis vi ser under her, så har jeg ikke fått fullført alt når det gjelder Growth Pulsers. Da skal han ned over her også. Så jeg må få på et par pulser til der. Så derfor kjører jeg det bare her nå og foreløpig. Sånn, har han fått lagt ut alle seeds nå? Jeg rekner med det. Så det neste vi må gjøre nå er å gå unna her, inn i filteret. Så fjerner vi den, og så hiver vi inn den i stedet for. Altså Nether Seeds. Og så må vi ta ut det som er inne i der, og så må vi fjerne den, og der skal det da Nether Essence inn. Så det betyr at hvis jeg nå skruer på denne igjen, og så stikker jeg inn i maskinen her og gjør sånn, så blir de planta. Yes. Og her gror vi da Nether Essence. De i midten går jo tregt, mens de på siden ser ut til å gå veldig, veldig kjapt. Den er på 57%, 71%, 85%. Den er ferdig. Ok, så der ble det sukt inn i maskineriet. Og da rekner jeg med den kommer til å gå der til. Selv om jeg ikke har filtrert det, så tror jeg han kommer til å gå der til uansett. På grunn av, han kan ikke gå denne veien på grunn av det filteret igjen. Så håper jeg. Skal vi se hvor han blir av.
Eller har det låst? Ja, det har låst seg. Ok, det står fast inne i systemet her nå. Plagsomt. Skal vi se, det betyr... Hvor er det det står fast da? Hvor er det det mest sannsynlig står fast? Skal vi se. Der, ok, det står fast i enden ser det ut til muligens. Eller var det bare alt som poppet ut her nå? Ja, det bare poppet ut her nå, vet du. Men det er greit det. Og dette her gikk mye fortere enn jeg trodde. Så hvis vi setter dette tilbake sånn, yes, så skal han nå hive det inn her. Da er det 7 stykker der. Nå skal han være i gang igjen. Tror det skal stemme nå, men hvor ble Seeds av da? Åja, jeg plukte deg opp, ja. Ok, men da må vi hive deg jo inn på ny. Så skal vi se om dette her faktisk vil fungere. Skal vi se hva jeg som vokser opp fortest her. Det blir nok... jeg tipper den. Nei, der har vi en ferdig. Ok, så da skal den gå inn i systemet, og vi skal gå fra 7 til 8 der. Etter hvert, det tar litt tid å gå gjennom røyrene. Jeg vurderer også om vi skal begynne å bytte ut røyrene, faktisk, folkens. På grunn av nå har jeg ressursene til å lage bedre røyre og bedre servoer for å få mer fart på ting. Og jeg vet det er mange som har sagt det også, så ja da, se her, her kommer det inn. Og blir det plantet på ny? Det er det store, store spørsmålet nå. Blir det plantet på ny? Ja da, der ble det plantet nytt. Ok, så da er det i gang. Da får vi inn... Nether Essence her. Og så skal vi da gå inn i denne her. Og der skal vi da legge det i en sirkel for å så lage 8 Soul Sand. Åh, han lager 8 om gangen. Wow, jeg skulle bare brukt Compressed allikevel. Ja, samme det. Vi får heller oppgradere det i fremtiden. Altså en heavy autosave, kanskje, i fremtiden. Det ser vi. Vi skal i hvert fall gjøre sånn. Da har vi oppskrifter på det, og så skal jeg bare hive deg tilbake inn der. Og så trenger vi noen servoer, og vi må også sove, tydeligvis. Jeg har panikk. Jeg har helt panikk for at jeg skal gå tom for strøm nå, på grunn av nesten alt jeg eier av ressurser er faktisk lagt inn i MS-systemet. Jeg tok alt ut av her. Han driver fortsatt å fulle opp litt her nå, da, på grunn av han tømmer maskineriet. Men jeg la nesten alt inn i MS-systemet, men jeg har en backup-chest her. Med litt sånn backup-ressurser og sånne ting. Så må jeg ha litt sånn backup. Ja, servoer. Jeg tror jeg har servoer her. Jeg har en der, og så har jeg en der. Jeg tror ikke det er nok, for vi trenger 1, 2, 3. Vi trenger 3 stykk. Du vet ikke hva, da skal jeg faktisk bare lage... Da skal jeg lage en, hva det heter, reinforced servo. For det er raskere å ta mer om gangen og sånne ting. Men det ser ut som jeg må lage mer Electrum ingot for å få til det. Og det var, det er, jeg har det. Det er enkelt og greit bare pulverized sølv, og så er det pulverized gold. Da får du Electrum grit, og så må bare det varmes opp litt her. Ja, her var det jo kø, men jeg kan gjøre sånn. Så det var 1, og så kommer nummer 2 der, sånn, flott. Sånn. Jeg sa i forrige episode at jeg har lyst til å prøve å unngå for mye oppskrifter og sånn i opptak. Og det er vanskelig å ikke vise det, bla bla bla. Og det var mye forskjellige tilbakemeldinger på det, men mesteparten sier at de bare skal vise oppskrifter og sånn. Så vet du hva? Da gjør jeg det. Enkelt og greit. Hvis du ikke liker å se bygging av maskiner og oppskrifter og sånn, så er nok ikke Feed the Beast og Sky Factory og sånne ting noe for deg, altså, bare sånn til det er sagt. Ok, der har vi 3 reinforced servoer, så da går det litt fortere dette opplegget her. Så, hvis jeg setter en dia, så setter vi en dia og en dia. Og så går vi inn i den og aktiverer den, vi går inn i den og aktiverer den. Og så hvis jeg nå aktiverer den, så skal dette her sette i gang. Der ble alle flyttet med en gang, og han gjør det om til Nether Essence. Men hvorfor lar du det ikke der? Du skulle ha lagt det der. Nei, vent, what? Hvorfor setter du det ikke sammen? Åh, vi må jo ha strøm også, ja. Hallo, jeg har helt glemt deg. Jeg har helt glemt. Jeg glemte det. Der har vi den oppi der, ja. Tesseract. Vent litt, kan du... Åh, kan du gjøre det med hoppers? Kan du gjøre det i vanlig Minecraft også? Eller er det en del av... Det må dere skrive ned i kommentarene, folkens. Wow! Da kan vi jo lage mye kule maskiner, da. Altså, i vanlig Minecraft. Interessant. Veldig interessant. Det vi skal gjøre, vi skal slå vekk
den. Og så skal vi slå vekk den, for det er bare de to som trenger strøm. Så skal vi gjøre dette på en veldig enkel måte. Vi setter en Tesseract der. Nå skal vi spare kabler, det er det som er målet her nå. Vi setter en Tesseract der, og så må jeg gå og hente noen Leadstone Flux Ducts. Har vi det en eller annen plass? Hvor i alle dager har jeg gjort av det? Da har jeg det oppe i sekken, kanskje? Da har jeg brukt opp alle. Jeg lurer faktisk på om jeg har brukt opp absolutt alle. Men jeg kan vel koble ifra dette her nå, for jeg tror jeg har nok her. 9, 10, 11, 12. Nei, jeg har faktisk ikke nok det. Da må vi lage noe, da. Da må vi lage noe. Skal vi se. Leadstone. Der, og så er det bare sånn. Og så 6 stykk. Det skal holde i massevis. Så hvis jeg nå setter en... Der. Og... Oi. Der. Og så setter vi en der. Og... Dette var ikke lett. Sånn. Og så, yes, og så stikker vi bort her. Nå blir det en sånn midlertidig løsning dette her og da. Alt blir midlertidig mens vi har fått ommøblert absolutt alt. Sett med den der. Ok, så det vi skal gjøre nå. Nå skal vi lage en ny her som skal hette Strøm. Han skal hette Strøm. Sånn skal jeg skrive det. Strøm. Jeg må ha Strøm. Så det blir nummer 2. Legger den inn i lista. Og denne her da, den skal være... den skal sende energy. Sending energy. Ok. Så hvis jeg nå stikker bort på denne her borte. Og tar den. Set frequency. Og så skal vi sette den på receive. Nei, det var fluid det. Det var feil. Skal vi se. Der. Receive energy. Da skal denne her være i gang. Japp. Der er den i gang. Haha! Å, jeg digger dette her. Så da har vi automatisert det med å få quartz endelig, for det... Jeg innså at vi trengte mye quartz. Jeg skal jo forklare hvorfor jeg innså det. Hvordan jeg kom over det. Men ja da, her kommer det strøm. Her er vi garantert quartz hele tiden. Vet du hva? Det går ikke dette. Jeg kan ikke bruke barrel. For vi får jo ekstra ting også. Vet du hva? Vi må lage en annen type kista med. Vi må faktisk lage en annen type kista. Og vet du hva vi skal gjøre? Vi skal faktisk... Ja da. Vi skal tømme denne her. Oi, det var vist veldig mye der. Skal vi se. Jeg har en plan. Jeg har en plan. Vi skal hive alt dette her inn i systemet. Sånn. Sånn, sånn. Der. Og så må jeg hente resten. Sånn. Og så har jeg også merket en ting. Det er faktisk det at... jeg føler kanskje jeg har litt lite diamonds. For jeg føler det begynner å bli veldig høyt forbruk av diamonds. For jeg får ikke inn diamonds lenger nå, på grunn av det nye systemet mitt her. Så får jeg insertus quartz i stedet for. Så jeg føler kanskje jeg har litt lite diamonds. Skal vi se, diamonds. Vi har bare 56 stykk. Så, det burde vi fikse på. Men uansett, så skal jeg ta denne kista her. Sånn. Og så skal vi ta chest. Jeg skal bare dobbeltsjekke at jeg sier rett her nå. Ja, det blir sånn. Ok, så vi trenger 2 diamonds. Og så trenger vi noe glass for å få til dette her. Så, skal vi se. Sånn, jep. Der, og der, og der. Da har vi en diamond chest. For de er ganske store, ikke sant? Så tar vi ut alt det som er inni her, og så fjerner vi den. Sånn, og så gir vi en diamond chest der i stedet for. For da får vi hive alt inn her, ikke sant? Alt som har med nether og sånne ting å gjøre. Ok, good. Så hvordan ser det ut inni her nå da? Han har 5 stykk. Vet liksom ikke hvor fort dette her kommer til å gå. Men... jeg tror det går greit. Jeg tror det går greit. Jeg kan kanskje ta og så lage litt mer seeds, for... Altså, dette er igjen en grunn hvorfor jeg vil oppgradere røyrene. For saken er at det tar 10 for seeds å gå gjennom her, sant? Så der er liksom en liten pause. For der er 9 seeds, og der er 9 ruter der, men fortsatt er ikke alle full, ikke sant? Og det er på grunn av at det kommer ikke seeds fort nok igjennom. Så hvis jeg lager mer seeds, så vil denne her alltid være full, og det vil da øke produksjonen. Eller så kan de bytte ut røyrene, som sagt, til raskere røyre, og det er mest sannsynlig det jeg kommer til å begynne å gjøre fremover nå. Så, men se her. Her kommer noe ting. Allerede 21 nether quartz. Og det er good. Ok. Ja. Grunnen for at jeg trenger nether quartz. Vi skal jo lage en Ender Quarry, som ser sånn ut.
Og for å lage den så trenger vi Ender Infused Obsidian. Det er ikke noe problem, det er bare obsidian rundt en Ender Pearl. Så det er ingen problem. Og så må vi lage Ender Core, som er Ender Infused Obsidian rundt et Eye of Ender. Men så er det noe som heter Magical Wood. Nei, det var ikke der. Nei, jeg roter med, vi skal lage masse bøker. Var det ikke her da? Eller? Nei, det var kanskje ikke her. Hvorfor de fant ut de trengte så mye quartz da? Nå er jeg forvirret. Nå er jeg faktisk veldig forvirret. Ok, jeg sporet litt av, jeg, folkens. Jeg var sikker på det var den som var grunnen. Det var ikke den Deep Dark-portalen, vel? Nei. Det var et eller annet jeg kom over som tyder på at jeg trenger veldig mye quartz. Men jeg vet ikke hva det var. Jeg har ikke peile på hva det var. Men samme det, nå får man det i hvert fall inn, og vi kommer til å trenge det til ME-systemet og sånn, uansett. Så det er good. Ok, jeg vil fly oppover. Nå ble stjerner sånn rare igjen. Det er et visst tidspunkt, hvor alt blir liksom en sånn sirkelopplegg, og det er litt sånn rart. Ok, vi skal opp her, vi skal se på de skyene. Jeg tror bare det er skyer. Jeg håpte det var øyer, men det er mange som har sagt at det er bare skyer, og det ser nesten sånn ut. Ja, det er cloud. Så jeg tror ikke jeg kan bruke det til noe. Jeg tror ikke jeg kan plukke det opp en gang. Jo, faktisk. Faktisk kan jeg plukke det opp. Skal vi se, kan vi bruke det til noe? Vi kan lage cloud cover. Jeg har ikke peil på hva det er for noe. So light and fluffy. Saves you when you fall. Stilig. Men jeg skal sette den tilbake, jeg. Hvor kult hadde ikke det vært hvis vi faktisk kunne plukket opp skyer og sånn? Ok, så... da har vi fått sitt på det. Var det noe mer jeg ville... Jo, jeg tror muligens... Nei, vet du hva, vi gjør det i neste episode. Vi tar Deep Dark i neste episode, og så begynner vi å sette i gang med retningen imot dette her med Ender Quarry og sånn. Altså, for jeg har jo bare sagt det utifra achievement-booken her, at... Craft, use an Ender Quarry. Det tyder på at det må være en eller annen plass vi kan bruke en Ender Quarry, ikke sant? Og da tenker jeg at det er Deep Dark. Men det var noen som hadde kommentert at du er klar over at Deep Dark bare er cobblestone. Da vet jeg ikke om den personen mener at det bare er cobblestone i Sky Factory, eller om han mener at Deep Dark alltid bare er cobblestone. For hvis du tror det, at det bare er det i alle Feed the Beast og så videre, så tar du feil. Da bør du ta deg en ekstra titt inn i Deep Dark. For saken er at det er et veldig, veldig, veldig tykt lag med cobblestone, sånn som jeg har forstått det, og så er det masse ressurser under det igjen. Det er i hvert fall det jeg har lest. Jeg vet ikke om det stemmer, men det er i hvert fall det jeg har lest. Og jeg vet venner av meg å bruke Deep Dark til mining og sånn. Uansett, jeg tar oss avsluttet der, folkens. Vi fikk automatisert det jeg ville automatisere. Og så går solen ned, så jeg må snart stikke og sove. Trykk like hvis du vil... da har ikke dukket opp noe enda, men. Jeg lurer på om det fungerte. Men uansett, trykk like hvis du vil ha mer fra Himmelfabrikken. Da blir en til episode i dag, folkens. Hvis du er ny til kanalen, så finner du abonner-knappen her forbi. Og du finner også en abonner-knapp i slutten. Og når du abonnerer, da blir du automatisk min helt. Vi ses. Ta-ta.